Espen, hva føler du nå? Nei, jeg har ikke ordet. Det er helt fantastisk, og jeg setter utrolig stor pris på denne prisen. Og jeg ønsker å gratulere mitt fantastiske mannskap også, og den jobben de gjorde den 10. mai. Det er en grunn til også at vi står her med denne prisen i nå. Så vil jeg også gratulere våre kjære kollegaer på Mjøsa for prisen som de fikk. Så dette har vært en stor dag for alle sammen. Kristian, hvordan var det å vinne prisen sammen med et annet frivillig mannskap? Det er bare helt fantastisk. Det er akkurat det her vi har jobbet for. Og det er gjennom samarbeid, via iherdig trening, via mange timers iherdig arbeid, så har vi klart å gjort mye som til slutt har gjort at vi faktisk har reddet 3 menneskeliv. Magnus, priser begynner jo å bli nesten en vane for deg. Fordel. Nei, nå har det vært mye. Jeg må først og fremst begynne med denne. Det er fantastisk flott. Ja, å vinne så stor pris i redningsselskapet, det gir meg veldig mye som er frivillig. Og ikke minst det å kunne få lov å redde 3 liv, å være med det fantastiske mannskapet her. Du spurte om flere priser. Normalt utenfor redningstjenesten så jobber jeg blant annet i en familiebedrift som driver med et ysteri. Og forrige uke da var vi så heldige og vant verdensmesterskapet i Oste-VM i Bergen. Gratulerer med begge priser. Tusen takk. Endok, har dere fått ringt hjem og fortalt en glade nyhet? Ja, det er vel noen som allerede har vært og streamet det her og sendt på telefonen, så vi har fått broadcastet det her over hele Norge.